Kjære landsmøte. De som sier at det ikke gjør så mye hva elevene lærer på skolen, hva de kan delta i fellesskapet, lage hvit saus på skolekjøkkenet og gode i ballspill, de forteller ikke sannheten til norsk ungdom. 20% av våre 15-åringer går ut av ungdomsskolen med så lave lese- og skriveferdigheter at de senere i livet møter store problemer. Det er langt flere enn de som har lese- og skrivevansker, og langt høyere enn i våre nordiske laboland. Dette er helt uakseptabelt. Disse ungdommene henger ikke med på ungdomsskolen, og de faller ut på videregående. Disse elevene har krav på å lære det mest grunnleggende i norsk, matte og engelsk, før de forlater en 10-årig grunnskole. Men alle kan jo ikke lære alt. Så i tillegg til grunnleggende ferdigheter, er det helt avgjørende at elevene får utvikle sine talenter, enten det er på verksted eller på musikkrommet. Norsk skole er ikke så god som vi trodde når det gjelder å utjamne sosiale forskjeller. Karakterene til den enkelte er veldig avhengig av hva slags utdanning foreldrene har. Vi kan altså ikke bortforklare hvorfor elevenes ferdigheter i matematikk er mer avhengig av foreldrenes utdanning i Norge enn det som er tilfellet på Island og i Finland. Men det holder ikke engang å være flink. Ser vi på de elevene som har foreldre med lave inntekter, men som selv har toppkarakterer, så tar de i mindre grad høyere utdanning enn de elevene som ligger på 4 i snitt, men som har foreldre med høy utdanning. Foreldre er altså helt avgjørende for ungdomsvalg. For noen år siden så var det noe som het ansvar for egen læring i skolen. Men forskerne tror at mer egenansvar kan ha økt de sosiale forskjellene. Det er ikke alle 14-åringer som får mye ansvar, som tar ansvar for skolearbeidet. Kjære landsmøte, det er de svakeste som taper aller mest, hvis ikke skolen har kunnskap som sitt fremste mål. Vi er ikke fornøyd når vi vet at norske elever er middelmådige i matematikk og realfag. Vi er ikke fornøyd når norske klasserom er mer urolig sammenlignet med andre land. Og vi er ikke fornøyd når vi vet at hver fjerde elev ikke gjennomfører videregående opplæring. Sponheim og Clemet har jo brukt mine kritiske sitater om norsk skole for å undergrave Arbeiderpartiets stolte skolehistorie. Men jeg vil jo ikke undergrave fellesskolen. I motsetning til dem så vil jo vi gjøre fellesskolen best. Derfor skal vi bruke internasjonale undersøkelser for å styrke enhetsskolen, ikke svekke den. For hør hva OECD skriver om norsk utdanning i sin siste rapport, som vi aldri har hørt et pip om fra høyre siden. OECD skriver: hjertet i det norske utdanningssystemet er enhetsskolen. Dette fungerer utmerket for likeverdet. Vi anbefaler at enhetsskolen hvor elevene ikke er delt inn i grupper etter evner, bør fortsette, skriver OECD. Kjære landsmøte, vi tar ikke noe oppgjør med ideen om fellesskolen når vi sier at ikke alt er bra. Vi vil forandre fellesskolen for å gjøre den bedre. For det er bare og bare den politiske venstresiden som har mot og styrke til å gjennomføre de virkelige store skolereformene. Høyresiden på sin side har liten vilje til forandring. Høyre og FRP var mot at alle skulle få rett til videregående. Vi ville at alle skulle ha rett til læring. Høyre og FRP var mot innføringen av 10-årig grunnskole. Disse partiene ville at elevene skulle begynne når de var 6 og være ferdig når de var 14. En mer effektiv barndom altså. Vi ville i stedet ha skolestart for 6-åringer og heldagsskole. Tid til fysisk aktivitet, lek og læring. Høyre og FRP var mot SFO. Og nå kritiserer de oss ganske jevnlig for å være for opptatt av SFO. For vi mener at SFO er en viktig sosial arena. Og dere som er godt voksne damer her i salen, dere husker hvordan det var den gangen ungene kom hjem i første klasse til tomt hus klokka 11:30. Vi vil ikke tilbake til den tida som Høyre og FRP vil. Nå sier Høyre, Fremskrittspartiet, Kristelig Folkeparti og Venstre at det er i skolen og ikke i skole- og fritidsordningen at innsatsen mot sosial utjamning må settes inn. Men vi vil jo se SFO i heldagsskolen i en sammenheng.
Noe som Jens og jeg så da vi besøkte Skedsmo kommune, hvor Arbeiderpartiet har tatt initiativ til et glimrende skole. Der har alle elever nesten 6 timer skoledag, med tid til lek, måltid og fysisk aktivitet på SFO midt på dagen. En 6-åring lærer nemlig ikke mer å sitte stille i 6 timer. Barna fornøyde, foreldrene fornøyde, og de SFO-ansatte har fått hele stillinger. Dette, kjære landsmøte, skal vi gjennomføre i alle landets kommuner. I forrige stortingsperiode var de borgerlige for å utvide timetallet i grunnskolen. Men nå er visst ikke flere timer så viktig lenger. Nå vil de utsette heldagsskolen. De påstår at de mer opptatt av kvalitet. Men vi vet jo sannheten. At Høyreskolen var en skikkelig spareskole. Vi vet at kvalitet koster. Kjære landsmøte, vi gleder oss til valgkampen. Vi gleder oss til å fortelle velgerne at vi vil ha en heldagsskole med mer læring, fysisk aktivitet for de yngste barna. Vi vil ha lovfestet rett til barnehage for alle barn og førskole for alle. Og vi vil styrke rådgivningstjenesten fordi unge trenger bedre utdannings- og yrkesråd. Vi skal fortelle velgerne at vi vil ha fullt trykk på arbeidet med å begrense frafallet på videregående. Vi skal fortelle dem at elevene har krav på opplæring som har tilpasset egne evner og interesser, og at foreldrene skal føle seg betydningsfulle og ikke små når de møter skolen. Sammen, venner, skal vi sørge for at lokalpolitikernes viktigste oppgave er å følge med på hva ungene lærer på skolen, om det sosiale miljøet er trygt, og om foreldrene tas på alvor. Som folkevalgte bryr vi oss om innholdet i skolen. Arbeiderpartiets landsmøte i 1892 stilte krav om en god skole for alle. Vårt historiske prosjekt i dag er å gjøre fellesskolen best. Fellesskolen skal gi våre barn og unge et trygt sosialt miljø og mest læring. Fordi vi vil at alle skal med.